Alkoholfrie utestedet Sober i Stockholm har blitt en kjempesuksess i Sverige. Mange svensker mener at det kan være en ok måte å gå ut på hvis man ikke har lyst til å drikke alkohol. Her hjemme er det mange som benytter inngangen på helgen til å ta en kveld på byen. Men nå kan det se ut som om trenden med alkoholfrie utesteder og andre måter å møtes på også har kommet til Norge og hovedstaden Oslo. Vi har fått Tiril Lunde Refsum hit, som er initiativtaker til noe som heter Raw Afterwork. Velkommen til deg. Takk. Dere har rett og slett byttet ut gin tonicen og en skumne halvliter med kålrabi og gulrøtter. Hvordan går det? Det går faktisk veldig bra. Først ville vi bare skape et rom hvor folk kunne komme og danse og ikke føle noe press på å drikke. Vi tenkte ikke at det skulle være et alkoholfri sted, men ville bare at folk skulle spise raw food, danse, og så vise seg at vi drikker jo ikke noen ting, og vi har det kjempegøy. Vi blir så høye bare på å være oss selv, og tørre å danse, komme ned i kroppen og puste, og bevege oss fritt, og møte mennesker i nærvær uten å forsvinne og bli borte. Mm. Men har det vært vesentlig for dette at det ikke er alkoholservering? Altså, det har vært et poeng i seg selv? Ja, det har vært en selvfølge, egentlig. Det er så mye tilbud av det. Man kan gjøre det overalt, drikke overalt. Og det er ikke så mange tilbud i Oslo hvor man faktisk bare kan komme og møte hverandre på en kveld, danse, møte folk, øyekontakt, slappe av. Mm. Ikke noe press da, på å gjøre noe. Man kan sette seg ned, man kan danse, man kan gjøre hva man vil. Og bare så for å skape et annet tilbud, rett og slett. Og hvordan har mottakelsen vært? Har det vært blitt populært? Veldig bra. Spesielt. Altså, først var det 20-30 stykker som kom, og da hadde vi bare på Facebook. Og når vi kom i Aftenposten, så begynte alle bare, wow, så fantastisk! Det er jo kjempekult at det finnes et sånt sted i Oslo, at det liksom sprer seg. Men har det vært så langt for en liten klikk, en slags menighet som har med likesinnede, eller er det forskjellige folk som dukker opp på stedet? Alt mulig. Alle mulige aldre, altså mest sånn fra 18 til 30-40 år. Alle mulige folk, ikke sånn spirituelt alternativ, alt mulig egentlig, vanlige folk. Vi har ikke noen sånne retninger, vi er bare alle mulige, alt er velkommen. Døren er åpne. Døren er helt åpne, det er det som er meningen. Men hvorfor tror du at dette ser ut til å bli en suksess i Oslo? Vi er altså sober i Stockholm også, hvor folk da åpenbart har et behov for å møtes på en, hva skal vi si, alkoholfri arena. Jeg tror folk har fått litt nok av det drikkepresset. Folk har litt lyst, altså jeg er ikke noe imot alkohol, men jeg tror at vi kan få det veldig, veldig bra i menneskemøter når vi tør å møte hverandre uten å miste bevisstheten. Og jeg tror folk lengter etter litt mer ekte, å tørre å være til stede ordentlig, og ikke liksom være dårlig dagen etterpå, bare hva var det jeg gjorde? Eller være skikkelig glad for det man gjør da, være sånn, dette velger jeg å gjøre det her nå, jeg velger å være bevisst, og jeg kan være oppe hele natten og danse. Men jeg vil være til stede, jeg vil ikke skade kroppen heller, liksom. Og uten å kjenne på fylleangsten dagen etterpå. Ja, eller bare, wow, så gøy jeg hadde det. Takk skal du ha, Refsum.